Og ser du hva det står? Jeg kjører 400 mil på kreftavdelingen for barn. Det er han? Ja. Hvor er det sendt, Olav? Bardufoss. Strekningen er gjennomsnittsmålinger.
sjokolade for å åpne den, og så blir det en sånn ei rute til meg. Jeg har med ryggsekken på påsketur, og det var sånn, ja. Jeg ble tatt deg helt lang her, ja, da. Nei, vi har masse forskjell i pinsen, egentlig. Det er bedre å ta det på dansen på Det er det der, at vi har det.